i et fotostudio som er et videostudio, så skal jeg ha kontroll over lyset. Og da vil jeg at alle flater skal være helt matte og grå eller sort, slik at jeg bringer inn alle reflektorene. Det er en handy liten blitz, sånn at vi har kontroll over lyset vårt. Og vi bruker ikke fastlys sånn som du gjorde i går, fordi at de utvikler så mye varme, og det er ubehagelig for de som vi fotograferer, og hvis vi har tilstrekkelig mange lamper på, så blir det da ubehagelig for alt som er der. Nå er det dyreste det røret som ligger rundt der, for det er blitzrøret. Det skal vi helst ikke ta på med fingrene. Og når det ryker, knuses på en eller annen måte, så er Hordaland fylkeskommune sånn ca. 1500 kroner fattigere. Det er da av- og påbrytere. Det er et panel som viser hvor sterk blitzen er. Den kan lage en tilsvarende effekt som den, men ikke helt makeeffekt. Ideelt sett, jeg tror ikke vi har. Dette er en softbox. Der finnes ulike typer softboxer. Noen har da en duk spent opp inni her ved hjelp av klemmer, som gjør et enda bløtere lys. Og disse fåes da i, dette er den, vi har vel egentlig bare denne størrelsen her, med unntak av den som står bak dere. Men det vi også kan bruke den til, at vi kan også bruke den som en softbox til å lyssette. For eksempel at jeg skal fotograferes mot en sort bakgrunn, men jeg ønsker at det skal være lyset helt ned i forhold. Så trykker jeg den ned, og så går den ned til 2,3. Men ser dere hva som skjer? Nå flyttet jeg opp. Det blir litt mer behagelig for han nå. Sant? Fordi at nå får ikke han, jo høyere lampe kommer opp, så blir det litt mer behagelig, for det kommer ikke rett inn i øynene. Skal vi se hvordan det ser ut nede fra? Ja, det er en evil look. Cirka 45 grader, så får Joakim en skygge, både på kinnet her og på nesen. Følg nøye med nå hva som skjer med neseskyggen. Og det som også skjer hvis du ser under øyet, så ser du at det skjer noe med lyset der. Ser du den øyen? Skal jeg ta i høyde, skal jeg ta i brenneformat? Er vi i tvil, så gjør vi begge deler. Så enkelt er det. Problemet er å gå opp den dagen du skal ta et kvadratisk bilde. Forsiden så kan vi fotografere den, eller så bør vi fotografere det i høydeformat. Sant? Men det er tanker som skal gå kjapt gjennom hodet deres. Lukkertider, det kan de alt om. Jeg har et helt annet stativ. Du har et helt annet stativ, ja. Jeg blåner egentlig alle tider. Men fokuset ligger der nede. Hvordan reagerer du på den rødprikken, det fokuset? For den ligger helt nede nå. Ja, det. Fotografen går på plass. Ok. Jeg kan ta den med. Du tar den. Nei, du går på plass på kameraet. Skal, vi skal halvere avstanden mellom lampen og modell. 18 er det, ja. Prøv det da. Se hvordan det ser ut som. Der begynner hudtonen snemme, ser du den? Ja, litt mindre kompast, sant? Hvis du tar og hever haken litt grann, sånn, så søker du med ansiktet søker du litt mot lampen. Så går vi inn denne store reflektoren på siden. Heng den rett opp på det, og så tett inntil som mulig. Sånn. Og så litt mer mot meg. En til gang.